Lederne. Vi bygger gode ledere. Velkommen til denne spesialversjonen av Lederkassen, alle sammen. Mitt navn er Sverre Simen Hov, og jeg er seksjonsleder for kommunikasjon, organisasjon og utvikling i Lederne. Akkurat nå så sitter jeg hjemme, som veldig mange andre gjør. Jeg sitter i Bergen og har hjemmekontor, og jeg har barn rundt meg og familie. Det skal lages middag, det skal gjøres hjemmeskole, det skal gjøres hjemmebarnehage, og det skal jobbes litt innimellom også. Det er nok mange som kjenner seg litt igjen i den hverdagen der nå. Fra Oslo, så i studio der, så har jeg med meg Ledernes forbundsleder, Audun Ingvardsen. Og Audun, vi har jo i Lederne mange medlemmer som nå er i en krevende situasjon. Det er et kraftig antall, økt antall permitteringsvarsler som har blitt sendt ut, og tallet på de som enten er permittert eller arbeidsledige er jo nå høyere enn på mange tiår, faktisk må også nesten helt tilbake til krigen for å finne lignende. Hva tenker du rundt myndighetene sine tiltak i den situasjonen? Har de vært tilstrekkelige? Myndighetene har jo overvåket situasjonen og kommet med tiltak i form av nye permitteringsregler. Det er jo rett og slett hvor de går inn og tar hele kostnaden. De overvåker situasjonen, og de har varslet at dersom det er nødvendig, så vil de komme med ytterligere tiltak knyttet til det. Så jeg tenker langt på vei at myndighetene kommer på banen med noe som er målrettet for arbeidstakerne der ute, og det gleder meg som forbundsleder. Lederne har jo fått en del tilbakemeldinger fra tillitsvalgte som oss har ute i landet, om at noen arbeidsgivere i hvert fall ikke fylle intensjonen som myndighetene har hatt bak tiltakene som nå er satt i verk. Og at kanskje noen av de nye permitteringsreglene og de nye stønadsordningene kan bli forsøkt utnyttet. Hva tenker du som forbundsleder i en arbeidstakerorganisasjon rundt de tingene der? Nei, da tenker jeg er rett og slett unfair. Vi kan ikke ha bedriftsledere som sitter med sine utfordringer og utnytter en situasjon der myndighetene gir tiltak som er målrettet mot en arbeidstaker, og så utnytter den situasjonen til bedriftens og bedriftseigers fordel. Det må de slutte med, og jeg har en stor forventning til at det er de som har mest kløkt og fornuft som vinner denne kampen og innretter seg etter myndighetenes sin intensjon her. Da, såpass av tillit er det i samfunnet vårt. Myndighetene jobber jo målrettet og kontinuerlig med å tilpasse seg den situasjonen som vi som nasjon befinner oss i. Blant annet så har vi jo fått et helt nytt regelverk rundt permitteringer. Kan du, Audun, si litt om hva Lederne har satt i verk for å sikre at våre medlemmer holder seg godt oppdatert om denne nye situasjonen? Sammen med hele apparatet så hjelper meg som forbundsleder og sentralstyret, så da tenker jeg på sekretariatet vårt. Så har vi fått og gode samarbeidspartnere. Så har vi rett og slett fått etablert på hjemmesiden vår så har vi fått etablert en egen side som er knyttet til koronakrisen og tiltak. Og når vi går inn på denne siden, så finner vi enda mer spisset informasjon som er rettet mot deg som tillitsvalgt og mot deg som medlem. Med å gå inn på denne siden, så vil du finne de mest aktuelle spørsmålene knyttet til permitteringer og det som er ute i arbeidsplassen. Og god hjelp om hvordan du skal forholde deg til det i et tett samspill med arbeidsgiver. Lederne har jo som en av sine viktigste medlemsfordeler gratis kurs for alle våre medlemmer. På grunn av den krisen som oss ser nå knyttet til korona, så måtte oss kansellere og utsette mange av de, eller alle, de fysiske kursene både i mars og april, og kanskje også om å gjøre det videre utover våren og sommeren.
Audun, hva har du gjort for å fortsatt ha et godt tilbud rundt kurs til våre medlemmer? Vi tok rett og slett og kastet oss rundt og tilbyr nå digitale kurs. Dette tilbudet overgår all forventning i påmelding. Her er det fulltegnet den første bolken, den andre bolken, og det er derfor godt å kunne fortelle at vi faktisk er godt i gang med å planlegge hva vi kommer opp med av tilbud etter påske. Takk til deg, Audun. På slutten nå så vil jeg minne alle de som følger med oss om vår kontinuerlig oppdaterte nettside om korona, lederne.no/korona med K. Der finner du nyttige saker for blant annet situasjonen du er i som leder, ansatt, om du er tillitsvalgt, eller om du bare rett og slett er interessert i godt stoff rundt ledelse i de spesielle tiderne her, så kan det være nyttig å gå inn der og kikke. lederne.no/korona med K. Takk for at du så på nå, og ta vare på deg selv, ta vare på de rundt deg, og husk å alltid vise hensyn til andre.